Her bruker jeg en såkalt triggerpunktball for å komme fram til områder i muskulatur som ikke foamrolleren treffer så godt. Jeg bruker ballen langs nakkemuskulatur og mellom skulderbladene. Bruk lengre tid per punkt enn det jeg viser her på videoen. Utfør små sirkulære bevegelser per punkt. Her ser dere at jeg også tar med skulderbevegelser for å øke presset mot ballen, men også for å påvirke omkringliggende bindevev. Vit at dette er ømt og kan være ubehagelig for folk flest. Dette skal ikke utføres dersom sterke smertereaksjoner oppstår. Øvelsen er veldig fin for å løse opp i stram muskulatur. Anbefaler dette til alle som opplever stram nakkemuskulatur. Kombiner gjerne dette med tøyøvelser. Husk å utføre dette skånsomt.